Ja, da vi klare for en pokerprat special. Liten sånn sidevariant. Vi har med oss Frode Fagli, og vi har med oss Tobias Leknes. Velkommen. Tusen takk. Dere her for å prate om en ting som jeg synes hørtes fryktelig spennende ut, men som jeg ikke skjønte bære av. Fantasy draft. Nå må dere fortelle, gutta. Ja, jeg kan starte jeg. I Fantasy draft så har vi i år 19 forskjellige lag, som hver får 1000 poeng å handle sitt virtuelle pokerlag til NM. Og for disse 1000 poengene så er det om å få 7 så gode spillere som mulig, og de skal da sanke poeng til laget ditt i Dublin. Så de 7 spillerne laget ditt kjøper, de blir dine hester i Dublin som sanker poeng for deg, og hvis de sanker mer poeng enn de andre lagene, ja, da vinner, så vinner du. Men hvor mange spillere skal totalt bli det som skal bli draftet? 133 spillere kommer vi til. Ja, for det 19 ganger 7 blir 133. Det greit. Men da velger jeg de 7 jeg vil ha, og så ikke det noe problem. Ja, så enkelt det ikke da. Så man har jo mange kjent med fantasy Premier League til Premier League. Og der det jo prisen satt. Ja. I vår variant så mener jeg at vi har et enda mer spennende konsept, hvor vi lager en auksjon da, lørdag 30. mars. Lørdag 30. mars, klokka 12, var det det? Stemmer. Og den foregår da i poker.no-appen, som nyutviklet nå, hvor vi lager en sending, Martin skal lage en sending rundt her, hvor de 19 laglederne kan by på de ulike spillerne, høyeste bud vinner, men klart, jo mer du byr, jo mindre har du å handle for senere. Men hvem de 19? Det 19 lagledere, sier du. Kan jeg melde meg på? Kan jeg være en av de 19? Så påmeldingen startet vi for en måned siden, og det fylte seg opp ganske raskt med 19 lag. Ok, ja, greit, lykke til. Da ble ikke den beste med, men de 19 sikkert flinke de. Men hva har dette, hvis jeg har lyst til å spille Fantasy Draft, og jeg ikke en av de 19, hvordan kan jeg få lov til å være med da? Det kan jeg si da. Ja. De 19 som vi skal kjøre nå på lørdag, de kommer nå til å sette prisen på 133 spillere. Så da kan alle være med og velge, sette opp sin egen lag, bruke, da har de prisene på de 133 spillerne, velger de noen som da ikke er blant de 133, så koster de en. Så da kan de sette opp sitt helt eget lag basert på den prislista som vi laget, eller ble laget i den auksjons fantasy draften. Så for å si det sånn, de 19, de da må da by på de forskjellige spillerne etter et eller annet formsystem. Så for eksempel hvis da de 19 alle sammen vil ha Tobias Leknes på sitt lag, så blir det jo budkrig. Og da går prisen opp, og da kan det hende at Tobias Leknes blir jækla dyr, for eksempel. Kan hende. Og når jeg da skal spille Fantasy Draft med mine kompiser på appen til Poker.no, så gidder ikke du å velge Tobias for meg. For han blir for dyr. Han blir liksom Sala for de som spiller Fantasy Premier League. Ja. Han blir, får jeg nok poeng, bør jeg heller gå for type Frode Fagli, et par andre. Mye billigere. Her får du mange spennende valgmuligheter. Noen velger jo gjerne å gå for en dyr, og så har de mange jokere som kanskje ikke er så kjente, som de velger å pøse på med. Mens andre velger å gå litt mer brett ut, kanskje ta flere av de mellomskiktespillerne. Mm. Så det har vi sett tidligere også som vi har kjørt her, at de dyreste går gjerne for 50-60% av budsjettet, mens du har ganske mange gode som ligger mer enn 20-30% av budsjettet, så her er det muligheter. Hva skjer med, for det 133 som kommer til å bli valgt, det vet vi, for det 19 stykker som velger 7 vei, det blir 133. Det jo mer enn 133 som kommer til å spille poker NM i Dublin. Hva blir prisen på de som ikke er blant de 133? Blir det liksom 1? Så jeg kan da velge meg selv og et par andre, og så kan jeg måke alle penger inn på et par tre toppspillere, for eksempel. Ja, stemmer. Så vi vil jo anta at mange av de aller beste vil jo da bli valgt i den draften, men klart, har du litt kjennskap, kanskje det er noen i nærmiljøet ditt som er bedre enn disse 19 managerne da har fått med seg. Hvis jeg har en tremenning på Toten, for eksempel, som er jækla god, som skal over, da kan du gjøre et skup. Da kan jeg gjøre et skup. Men så har Frode noe innmari gøy og spennende. Han har noen klistremerker med seg. Hva er dette her? Så innmari gøy og spennende, men jeg skal jo... Vi står opp til kamera for de som ser på podcasten vår. Jeg er jo med i den draft. Jeg har eget lag. Og jeg kommer til å kjøpe meg selv, for jeg skal jo være med. Jeg kommer til å få poeng. Og da er det så to forskjellige merker man får. Ja. Nei, nå røper jeg at det ikke var noe mer. Nå skal jeg liksom bygge opp dette. Oh, ja. sorry. Og alle, får, alle som er i den draften får jo da det klistermerket. Fantasy draft. Du må ikke gå med klistermerket, men da setter jeg en sånn. Fantasy draft. Så når jeg setter meg ned i bordet nå i Dublin, så skjønner alle at det, oi, han er en av de 133
som er blitt draftet. Han er sikkert sinnssykt god, ikke sant? Og så, for de som da ikke ser på podcasten vår, men kun lytter, så er det da, dette er jo et lekkert design, klistermerke, sånn filt klistermerke, som man har på kapsen, eller på kinnet, eller på puppen. Det ser ganske kult ut, faktisk. Så er det litt sånn, man kjenner jo igjen, det er jo i samme designfamilie som Poker-NM-logoen, og så står det Fantasy Draft med store farger, og så står det Poker-NM 2019 under, og så er det lekkert rødt, hvitt og blått. Men så... Var det noe mer? Så har du et merke til. Ja, så har vi et merke til, og det er jo ikke like, det er ikke like norskt da, men det er litt mer sånn det er gull. Gull. Det er gull. Det er golden. Det er gull, sølv og svart, ser ganske fancy pants ut. Så er du da draftet som topp 10, så har du mulighet til å gå med den patchen. Og siden Tobias sitter her nå, så kan vi jo... Tobias kommer jo antageligvis til å få et sånt merke, tenker jeg. Jeg tror kanskje Tobias har vært på mitt merke. Hvis du sitter en på bordet med det merket, så er det egentlig bare å stramme inn litt. Eller, hvis du da, ja, men hvis, eller helst slå ut han. Det hvis du ikke har han på ditt eget lag, hvis du spiller fantasy draften, og så ser du en på bordet som har gullmerket, og du ikke har han eller henne på laget ditt, da er det bare å få den personen ut fort som fy. Men ikke gi den personen chips. Nei, du må ikke gi den personen chips. Nei, det en vanskelig avveien i poker. Du må ta chips, og så må gjerne chips, ikke gi noen. Tweete om det underveis. Deilig, det... tok 10% av stacken til han ene som var topdraft. Men er ikke det egentlig en sånn god tommelfingerregel når du spiller poker uansett? Ta chips, ikke gi? Jo, det sier seg selv egentlig. Jeg vet i hvert fall at jeg skal følge med på lørdag. Da blir prisen satt på 133 spillere. Og etter det så blir det åpent for alle å lage sine egne ligaer og delta, eller? På mandag, tenker jeg, eller ja, søndag eller mandag kommer vi til å ha legget så alle kan sette opp sin lag. Og det åpent da helt frem til NM starter. Og dette her er jo, all denne informasjonen finner man på appen, Poker.no-appen. Ja, den åpen, kan laste ned Google Play og App Store. Dette her blir kjempegøy, altså gutta. Og det morsomste av alt er at det faktisk, nå er det jo første gang vi bruker den appen her. Vi prøvde den i posthallen, eller posthallen, vi prøvde den på Moxie under Freeland.com, og da trynet han dessverre. Og det var liksom sånn, vi skulle se om det fungerte. Men nå, så det første gang vi bruker den i Dublin nå, så vi kan ikke love at alt er 100%. At det går helt smooth. Men hvis folk er litt til å være, men ja. Det jeg tror kommer til å funke, og da har vi løpende oppdatering om hvem det er som leder i draften hele tiden. Kult. I appen, så du kan sitte og følge med hvordan du gjør det. Men på appen så kan du finne all slags mulig informasjon. Altså hvis du lurer på hvor du skal sitte den dagen, så kan du finne det på den appen. Ja, du kan til og med da, når du vet hvor du skal sitte, kan du sikkert inn og titte på alle de andre spillerne på bordet og se hvor gode de er da, i tidligere NM-resultatssammenheng. Oh, nice, så du kan altså få, du slipper å gjøre researchen, for den er gjort for deg på en måte. Du trenger bare å trykke ja, på navnet. NM-resultat-researchen er gjort. Strålende gutta, jeg gleder meg til å spille Fantasy Draft, og det tror jeg det ganske mange andre der ute som kommer til å gjøre også. Jeg har fått mange forespørsler siste av folk som gleder seg, så det blir gøy når jeg kommer i gang på lørdag. På lørdag skjer det, men det er jo ikke bare sånn at det 19 mennesker som sitter for seg selv, det hemmelig, Tobias. Nei, jeg og Martin, vi lager en sending på PokerNM sin kanal, hvor vi får... Pokerprat, det blir en... Egen special. Draft special, fantasy draft special. Vi lager et opplegg, vi starter klokka 12, halvtime før draften, selve draften starter. Vi lager litt underholdning, litt informasjon om spillerne, og skal prøve å guide deg gjennom hva som har vært de gode kjøpene, og hva som kanskje har vært katta i sekken underveis. Det Martin Iversen, som vi alle sammen kjenner som kommentator fra PokerNM, og Tobias Leknes, heltids superproff i poker. Tusen takk for infoen, lykke til, vi draftes. Det gjør vi, takk.